Ja, da er vi her med... Andreas fra FRP. Ja. Jeg har jo med hun hørt at du vil ha døgnåpent alkoholsalg. Ja visst, ja visst. Nei, fordi at vi mener at ungdommen selv skal få bestemme hva de vil putte i kroppen sin, og hvor tid de vil gjøre det her. Og i tillegg så har det seg sånn at det foregår mye dårlige ting på nattestid, der folk får tag i ting som er heimelagt og smugler fra farlige land. Og da vil vi heller ha det regulert med at de i hvert fall får trygge og gode ting. Vi har jo hørt at du gikk ganske brått på partilederen på SV. Har du noe forhold til han, eller noe? Nei, det er ingen kommentar. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hvordan synes du at han ikke møtte opp i går eller i dag da? Nei, det er jo flaut. Det er jo flaut. Klarer jeg ikke har han som leder. Så er jeg. Tusen takk. Vær så god.